Men hva dette? En ny laptop? Nettbrett? Nei, ingen av delene. Dette noe helt nytt fra HP, som lover å gi deg et bedre utgangspunkt for å få gjort mer. Mye større oversikt over alle programmene og en enklere hverdag til de fleste av oss som bruker laptop, og som kanskje tar turen ut av kontoret med maskinen. Har du gjettet hva det? Følg med og se. Hei, Alexander her fra AGS IT Partner. I denne unboxingen skal du få se nærmere på HP Elite Display S14. HP's aller første bærbare full HD-skjerm. Dette er en portabel toskjermsløsning for deg som trenger toskjermsproduktivitet, uansett hvor du jobber. En toskjermsløsning som du enkelt kan ta med deg på farten dit du skal. I esken finner du en skjermcover, USB-C-kabel for å koble skjermen til en bærbar PC, en enkel bruksanvisning og til slutt selve skjermen. På enheten er det få innganger og knapper. Her på siden har du en av- og påbryter og en knapperad som du skal få se mer til senere i video. Og helt til slutt en USB-C-inngang for strøm og bilde. Skjermen er en 14-tommers full-HD-skjerm med en oppløsning på 1920x1080 i et 16:9-format og med rask responstid på 5 millisekunder. HP Elite Display S14 veier kun 1 kilo og er mindre enn 9 mm tykk, så den er enkel å stikke inn i en bæreveske sammen med laptopen uten at vekten blir et problem. Men mer om dette litt senere i videoen. Skjermen kommer med et godt beskyttelsescover som også fungerer som en stand, slik at du kan plassere den ved siden av laptopen. Skjermbeskyttelsen klikker seg litt magisk på plass ved hjelp av magneter, slik mange av oss vil kjenne igjen fra iPad-coverne til Apple. Coveret er kjapt å sette opp i støttemodus, slik at du enkelt og raskt kan komme i gang med arbeidet. HP Elite Display S14 trenger ingen strømkabel, kun USB-C. Alt du trenger for å koble den til er å koble skjermen til PC-en din med USB-C-kabelen som følger med. På-knappen finner du her på siden. Når skjermen på, vil PC-en din aktivere skjermen som skjerm nummer 2, slik du er vant til fra andre toskjermsløsninger. Skjermen får strøm fra maskinen, så du trenger ikke bruke tid på å finne fram en ekstra strømforsyning. På undersiden av skjermen finner du en knapperad som lar deg aktivere en praktisk meny der du kan stille inn oppsett av lysstyrke, fargestyring, kontrast og språk. Noen synes kanskje at knappene er litt vanskelig å nå på undersiden, og kanskje hadde det vært enklere å bruke disse dersom de var plassert på siden eller oversiden av skjermen. Som jeg nevnte tidligere er skjermen praktisk å ta med seg på reise, kundebesøk eller konsulentoppdrag. Skjermen med cover er lett å pakke sammen og legge ned i PC-veska sammen med den bærbare maskinen din. Som du kan se tar den lite plass sammen med PC-en i veska. Bare husk å få med deg USB-C-kabelen også før du går fra møtet. Så hvem passer denne løsningen til? Jeg tror at dette er en kjempesmart løsning for alle som jobber på farten. Er du ute som konsulent på for eksempel prosjekt, regnskap eller utvikling, har du en perfekt portabel toskjermsløsning som er enkel å ta med seg og som tar liten tid å koble opp og ned. Skjermen er også super for deg som jobber på salg og som gjerne vil ha en visning på møter for enkeltpersoner eller små grupper. Reiser du mye på jobben er HP Elite Display S14 både en lett og viktig produktivitetskamerat å ha med seg på tur. Og har du blitt offer for ledelsens Free Seating Share Desk-konsept på jobben, har du nå muligheten til å ha med deg en komplett toskjermsløsning når du ankommer kontorpulten. Hva syns du? Er HP Elite Display S14 noe for deg? Det var alt vi hadde for i dag, og takk for at du så på. Vil du se flere tips og unboxinger fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.